Hei, nå sitter jeg her med to kleine veninner. Nei, det er jo bare den ene som er klein. Er du redd for meg også? Neida. Men dette blir klønete. Så vi har to mikrofoner på deling på tre, så det blir litt spennende i dag å se hvordan det går. Men jeg har med meg Milda, som har vært med to episoder før. Hei, hei. Og så har jeg med Rebecca, som er et nytt tilskudd her. Hola. Hola. Fortell om deg selv. Ja. Fortell om deg selv, da. Når ble vi venner, da? Siden det her er jo en podcast hvor jeg inviterer venner. Og flyfylla, nok en gang, det er bare et navn som pappa har brukt på meg. Fordi jeg har vært guttegæren, og gæren på fest, og bare gæren på alt. Og konseptet her, jeg skal ha med veninner og venner. Så når ble vi venner, Rebecca Bø Hansen? Vi ble vel venner barneskolen. Ja. Vi ble kjent da, mellom Ingrid, var det vel kusina mi? Ingrid på barneskolen. Det startet vel med overnattinger og noe greier, og så... Og litt fising. Og litt... Og dør åtte i veggen. Dør åtte i veggen, da. For søren, det veldig internt. Stinka i mange år i den veggen der. Ja, og hver gang hun slapp en fis eller et eller annet, skyldte hun bare på oss. Ja, faktisk. Mest deg. Ja. Du fikk kjøre da. Jep. Men det var koselig. Mm-hmm. Det var kjent der. Og så bare keep up the good work gjennom årene. Ja, vi var også på samme russebuss. Det var vi. Alt buss. Du er ikke russ uten buss. Neida, jeg tuller, jeg er ikke. Ja. Det var, vi hadde patches på russedressen vår med det, og det var folk som trodde det var sær, men det er jo bare dust, fordi du er jo russ uansett om du er på buss. Absolutt. Ja. Og så må jeg beklage, stemmen min har vært gjennom en helg. Og, det er en uke du har vært gjennom, ikke en bare en helg. Ja, det er sant. Du har drukket hver dag, du, en uke. Nei, det har jeg ikke. Slutt å ljug. Nå blir jeg flem. Jeg har ikke det, altså. Jeg er veldig sånn flink til å trene og sånn, vet dere. Så kan ikke det. Sånn er det. Nei, altså, nå har jeg hatt en ukes pause fra det her, så nå føler jeg rusten allerede. Enig. Vi skal snakke litt om, fordi Milda og jeg har vært på premierefest for Norske Bifre, som er en NRK-serie som jeg fikk en liten gjesting i. Eller en bitteliten, ikke i rolle, men en, fikk si noe da. Jeg fikk heldigvis si noe. Jeg fikk ordet. Og så har jeg også vært på Reality Awards, og så har jeg også vært ute dagen etter der igjen, så da drekkas. Det drekkas på. Ja. Så skal vi starte og bare oppsummere. Ja. Det kan vi. Hvor starter vi? Det er så mangt. Vi startet jo på biferne. Ja. Å, herregud. Fordi først, og det må jeg bare si, for en stressende dag. Ja. Vi trodde vi skulle på boklansering. Ja, for jeg trodde at Norske Bifre var på torsdag. Ja. Og det var på onsdag. Og samme dag som Linnea Løtvedt hadde boklansering, som jeg skulle på, for jeg skulle jo på begge to. Ja. Og så sitter vi der det var vel en halvtime før klokka, eller det var sånn rundt klokka seks, ja, når Norske Bifre skulle starte, og boklanseringen startet klokka sju. Og så bare satt vi og kikket på noen My Stories, og vi ble litt sånn usikre, for folk skulle kjappe seg på røde løpere, sånn at jeg bare, hva er det som skjer nå? Ja. Og så bare, faen, er det i dag? Sendte melding til Jonas. Minecraft Jonas. Minecraft Jonas. Backstory med det, jeg spilte Minecraft med han for mange, mange år siden, så laget jeg han på kontaktlista min som Minecraft Jonas. Mm. Jonas Liaug. Ja. Og han bare, altså, det var i morgen, ikke sant? Han bare, nei, det er nå. Jeg bare, nå? Ja, men null stress, jeg kastet meg en taxi nå, liksom. Jeg bare, ja, men jeg trodde det her var i morgen. Å, Gud. Men heldigvis. Jeg var så stresset, vet du. Og de snakket med Line, så Line som var, pust med magen, og hun stresset, og hun løper ut. Det var på et punkt jeg var sånn, kan vi dra i det hele tatt? Og hun er nesten på grineren, liksom. Ja, men jeg er jo så veldig sånn der at jeg skal møte opp på tida. Hvis jeg kommer fashionable day, så er det planlagt. Mm. Da jeg sitter jo og gnikker i sofaen, og sånn, skal jeg dra snart, og så bare prøver å holde igjen, liksom. Mm.
Men da var det bare å kaste på seg noen andre filler. Jeg tok på meg klærne du hadde på. Ja. Ja, nei, jeg hadde på meg en kjole for boklansering, og så plutselig skulle jeg på fest. Så var jeg sånn, jeg kan ikke gå med det her. Så jeg bare, hun dro av seg klærne, de lå i gangen. Jeg var sånn, kan jeg bruke det? Hun bare, ja, ja. Så bare skiftet vi på 5 minutter og ut av døra. Og jeg hadde heldigvis planlagt hva jeg skulle ha på meg til egentlig dagen etter da, fra før. Så da var det bare å kaste på seg det. Og så slengte jeg en taxi, først halvveis stress breakdown. Ja, Gud. Og så møtte vi opp, men det var egentlig litt digg, for da rakk jeg liksom ikke grue meg på en måte. Det er sant. Altså, la meg bare si, den serien er det morsomste jeg har sett. Det var drit... Har du sett det, Rebecca? Nei. Du må se det. Jesusgutten er første episode. Jo, det har jeg jo. Ja. Vi så på det samme. Ja, det gjorde vi. Ja, det gjorde vi. Nei, altså, først så kom vi der, og vi står jo alltid, så føler jeg at jeg står, hvis ikke jeg ser noen med en gang som jeg kjenner, så står jeg bare ved barn, hvor det første pitstoppet mitt er. Ja. Hvis ingen huker tak i meg, så er det bare rett inn på barn. Men du gikk rett på rød løper, og så ble jeg stående alene. Ja, det var kanskje verre for deg. Det er masse sånn kamera, man tenker jo at rød løper er helt sykt og sånn, det er bare et lite teppe med en venn og lys, og så blir jeg stående bare der og ser på hun, og så hører jeg egentlig ikke hva Amalie svarer på, eller hva hun sier, men jeg må bare stå sånn, ja, jo. Så jeg tok meg selv og stå der helt alene og var dritklein, og bare, skal jeg se på mobilen, og så bare, nei, ja, det var et ille. Og jeg ble jo alltid å drikke meg opp før sånne ting også, ja, men det rakk jeg jo ikke. Det verste er stressa Amalie. Ja. Det er så, det går ikke an å kontrollere engang. Det er bare å holde kjeft og følge med. Til og med taxisjåføren var sånn, går det bra med deg? Jeg var sånn, hva skjer, jente? Når jeg skulle vært på en lanserings... Jeg er alt for sen. Hold kjeft, egentlig. Ja, ja, det var jeg bare... Nei, men greier det at jeg skulle egentlig... Og så var det åmere. Ok. Jeg bare, du da, åmere? Nei, jeg har det bra. Ja. Så det er så stille resten av taxisturen. Vi bare, ja. Greit. Sånn, jeg lurte bare på om det gikk fint. Ja. Trenger ikke å høre backstoryen der. Men det var gøy der da. Ja, det var gøy. Altså, etter hvert så fikk vi jo tak i noen bonger. Eller vi ble jo først serverte. Ja. Og så etter hvert så kommer Erik Sæter inn fra siden og gir oss... Altså, han gir oss 2 bonger hver. Først en gang, så får vi en bong hver. Og så kommer han igjen og bare, nei, kan du ikke bare ta den bongen? Nei, jeg skal ikke drekke. Og jeg bare, hæ? Nei, jeg ser ikke hvor han fikk tak i ekstra bonger fra, ja, men jeg takket pent, ja. Ja, alt bare falt på plass. Å, Gud. Man blir jo feitet å drikke, så. Hva sier du for noe? Men du sier, ja, faen, sant det, sant det. Episoden hans. Ja. Å, ja. Ja, han må jo stå for det han mener. Det er verre med Christian Brennov, som skal brenne sånn proteingreier i alt han spiser. Han spiser ingenting mindre av proteiner i det, for da bare legger du på det, skjønner du. Men da må man jo putte proteiner i, for jeg så Sofie Karlstad lagde en stitch på det. Ja, jævlig bra. Må bare drikke det, da. Nei, altså, for å oppsummere litt hvem som var der, da, så var det selvfølgelig Jesus-influencerne. Altså, men de er så gladkristne, de. At de kunne jo ikke klappet en flue en gang. Og da, jeg endte jo med å lage TikTok med Levi. Og han var så søt. Han er kjempesøt. Og, altså, nydelig menneske. Jeg har jo backa han i et år nå. Ja. For jeg synes det er så tøft da, å bare stå imot liksom, det de konservative kristne mener at ikke er greit, og det er å være homofil. Ja, for jeg kjente etter vi så denne episoden, så klarte jeg ikke å ikke være sur på Manylander. Du klarte ikke å ikke være det? Klarte ikke å ikke være sur på han. Ja, så du er sur på han? Jeg er sur på han, men jeg klarte ikke å ikke liksom vise at jeg var sur. Nei. Og... Så hver gang han kom bort, så bare gikk jeg. Jeg bare sånn, men for faen, du mener noe helt annet enn hva jeg gjør. Han hilste jeg faktisk ikke på, fordi at jeg har vært saklig uhyggelig mot han. Eller, det, ja, jeg har vært uenig med han, jeg har ikke vært slem med han, men jeg har liksom vært sånn, jeg har kommentert litt sånn, det, seriøst, våkne opp liksom. Men det morsomste er jo det at når vi sitter og ser på den, for de viser en hel episode, og det var Jesus-influencer-episoden, så sitter de på bordet ved siden av oss. Rett bak oss. Så jeg følte at jeg kunne på en måte ikke himle litt med øya når Mandeland sa liksom de tingene jeg er uenig med. Og da ble det litt sånn... Det er sant. Det var kompisen til Jonas lo på et jævlig feil tidspunkt. Ja, ja. Alene. Men, og så sitter de fader meg på bordet ved siden. Og jeg var sånn, du kan ikke le nå. Det var noe sånn, et eller annet tryne han gjorde, eller et eller annet. Jeg bare... Så forklarte å holde det inne. Men gjorde ikke han sterkt av det. Ja, takk. Unnskyld. Litt forkjølet. Men jo, så var... Sultan... Jenny Huse... Hvem andre var det som var der? Marty. Marty. Queen.
Åh, så søt. Ja, det var veldig, ja, det var veldig sånn TikTok. Det er jo, handler jo også mye om liksom, en episode er om sånn TikTok drama om å si feil pronomen og alt mulig rart. Mm. Og altså, de TikTokerne har veldig stor rolle i den serien, og jeg elsker det. Det var dritbra laget, faktisk. Det er helt fantastisk, så hvis ikke dere har sett det, så ser jeg det nå. Ja. Og det som jeg synes er veldig bra med den serien, er det at altså, jeg vet at folk sitter og reagerer på TikTok nå og er sånn, hva faen, hvordan kan man mene noe sånt? Men greia er jo at ytringsfriheten er jo der for en grunn, så man skal kunne mene det man vil, uansett om du er enig eller ikke. Og derfor er det fint med det programmet som får frem alle sine sider, da. Så man får et motsvar og motpart. Jeg synes det er kjempefint, ja. Absolutt. Det er viktig. Absolutt. Absolutt. Nei, så vi var der, drakk, følte at når alt det opplegget på prosjektoren var over, så stakk folk. Ja, men det endte jo med at Jesus i influenserne stod og danset alene. Ja, ja, ja. Og så dansegulvet, det var ingen, alle bare satt og filmet de Jesus i influenserne som stod på dansegulvet, og jeg tenkte bare sånn, nei, nå drar vi. Men vi snakket jo om at det kom til å skje. Ja. Men jeg synes det er så tøft, jeg kunne aldri, jeg tør så vidt å sjekke ræva mi etter to øl, liksom. Ja. Og de drakk ikke heller. Nei. Ikke de konservative. Og så endte vi en lang samtale med han der kameramannen. Ja. Og jeg gikk fra deg til slutt, for det var sånn, nei, nå orker jeg ikke mer. Åh, du vet, når du bare begynner å snakke om liksom krig og klima, og over til hvem du ligger med, sånn, ja, det var skikkelig full apparat. Åh, fy fader. Men han var søt, da. Ja, han er søt, så det er ikke det, men det, når man havner i en sånn litt for lang samtale, det var egentlig ment som en sånn dritbra serie, hadde liksom, og så ble den jævlig lang, den samtalen. Men det beste med det hele var når vi skulle dra, fordi da sier jo Jonas og kompisen Kristoffer at vi skal dra på angst, altså oss fire. Og så drar vi opp til angst, vi går, og vi var på Brød og Sirkus, og det ligger liksom ved Nasjonal, nesten Aker Brygge på en måte, nedi der. Og så gikk vi opp til angst, som er på Jungstorget, for å så da komme dit og være sånn, fy faen, vi må på Heidis. For å så gå ned igjen til liksom samme stedet. Men jeg har hørt at angst bare er på en måte bra, men det var kanskje ikke på en onsdag. Nei, kanskje ikke onsdag var riktig da. Kan ikke ta utgangspunkt i onsdag, nei. Det blir jo feil. Ja. Onsdag. Ja. Men Heidis leverte som alltid. Ja, du gjorde det. Det er alltid gøy på Heidis. Ja, så fikk jeg kua litt sanger, og da ble det jo Vasagutten og ringet oss Jonny. Mandager, ja, det snakker vi. Eller det var kanskje Jäger vi var på da. Ja. Uff. Det er jo Tekno-mandag. Og det er Tekno every day. Molly Tekno. Folk står jo der og er ruset. Ja. Har du sett det? Nei. Oh, ja. Og politiet stoppet oss utover Jäger en gang og bare, hvor mye har dere drukket? Jeg var sånn, hvis dere skal sjekke noe nå, så burde dere gå inn og se på de på dansekulvet der inne. De har nok tatt noe de ikke skal ta. Ja, den gangen det var house og sånt på en lørdag. Nei, vi var der på en fredag. Ja, faen. Men det var med gutta etter en fotballkamp. Jeg var sånn, Jäger er jævlig gøy. Men var ikke det musikkens dag eller noe? Jo, det også. Men da ble det jo bra til slutt da. Ja, det var en lørdag. Ja, siste halvtime før vi dro. Det var ikke akkurat tipptopp før det, nei. Nei, fordi vi dro jo dit, altså, på Jäger på mandag fordi at vi hadde vært på Funky Twins lanseringsfesten. Og det var jo på mandag. Jævlig kul dag å ha lanseringsfest med alkohol på. Det må jeg bare si. Det kickstarter uka. Eller utsetter helgen, hvem vet. Men hva skal man si? Men Heidi så i hvert fall stemningen da. Jep. Som vanlig. Det var stemning. Og jeg spydde. Nei, jeg ja, hva faen. Det er lenge siden jeg har vært på Heidi, så kan vi dra dit. Ja, snart. Ja. Enig. Heidi så er fint, det er alltid liv på Heidi, føler jeg. Ja, men jeg gikk ut derfra, for vi drakk ganske mye der inne. Ja. Vi shotta og drakk sprit og alt som var, så tok jeg en shot rett til vi skulle dra, som er det dummeste du kan gjøre. Du gjør det hver gang? Ja, du gjør det hver gang. Jeg skjønner ikke poenget ditt med det der. Men ja, det gjorde jeg. Også, igjen? Og så gikk vi ut, og så liksom når du har gått forbi vaktene, så tenkte jeg bare, jeg er så kvalm. Og så er det en sånn der plakat eller noe, så jeg tenkte bare, ok, her kan jeg spise. Satt meg bak plakaten, tok fingeren bak i kjeften. Det var ikke, vet, når du må gurgle lenge bak i, det var ikke lenge. Jeg måtte bare ta et touch i drøveren, og alt bare kom ut. Og så kommer Jonas og de, og jeg jugde til de. De bare, hva har du gjort? Nei, men først så kom det en gutt bort og skulle snakke med oss. Ja. Og jeg bare, ja, men, unnskyld, men nå er vi litt opptatt, som du kanskje ser. Bare, ja, men hva sa han? Han ville ha, han lurte på om vi skulle skaffe kjøre sammen hjem. Ja, og jeg bare, vi bare, nei. Jeg bare, vi bor rett bort her, vi skal gå. Nei, dere skal sitte med meg hjem. Ja, begynte å bli frekk. Ja, og jeg bare sånn, men for faen. Og jeg sitter her og spyr. Du er sånn, kan du, hva er det? Ja.
Og så var det rett på kebabsjappa. Meditarian. Ja, det må jeg bare komme en anbefaling. Meditarianen. Uff. Oh, legendemat. Faktisk. Er det Torgata det heter? Ja, det er i hvert fall rett ved street food. Den gata, og så bortover mot Jakob kirke. Ja. Uff. Samme gata som street food, ja. Og så bestiller man en dobbelt shish i rull. Ikke shivava i rull. Eller lammekebaben, for den som liker det. Den er faktisk dritgod. Ja. Men det er for den som liker den. Det er jo det, tenker jeg. Smak og behag. Men vi var jo på Arif-greier også. Ja, det var forrige uke der. Da var Rebecca med også. Ja, vi tar en recap fra det. Jeg holdt på å si sånn, nå er det bare ting dere to har vært på. Og så bare, nei, jeg var der jeg også. Ja, nå er det din tur. Ja, jeg har ikke noen ting å si på det. Nei, du, nå husker jeg nesten ikke. Du drakk jo ikke så mye den dagen. Nei, du var flink. Ja, for en gang skyld. Ja. Skulle jo på jobbet. Men du snakket med en kjendis. Ja. Ja, jeg klarte ikke å dy meg. Det var sånn, rett før vi skulle dra hjem, var det vel. Ja. Så ser jeg Arif står ute ved terrassen der, og så går jeg på utsida, og så approacher han fra utsiden. Og jeg får jo, ja, og jeg står sånn. Han sto og pratet med en jente, og jeg legit gjorde sånn, innskyld. Og så ser han på, ja, men han så på meg litt sånn bitchy, sånn, åh, folk altså. Og så sier jeg sånn, vet du hva, musikken din, legend. Jeg sa han, jeg bare, legende er du. Han bare, takk. Jeg bare, jeg mener det, legende. Han bare, takk. Og så gikk jeg. Du får bare sånn her innfall plutselig, ja. Så bare tenker, ja, men det er ikke den inne på utesegang. Du bare prikker på ham fra utse. Ja, du. Skulle gjort det inne, så hadde det vært litt mer. Hvis han stått rett bak han hele tiden, han har gått rundt i lokalet, da sier du ingenting, men utenfor da. Da er det sjansen. Nå skal jeg snart hjem, så da er det bare å ta, benytte seg av sjansen igjen. Jeg er stolt av deg. Takk. Det var på Mad at Bar når Arif var gjeste-DJ. Og så fortsatt vi tre sammen her i Stugo Mi. Det var faktisk dritgøy. Ja, det var det. Det var dritgøy. Vi sang kjærleksvisa når Benjamin Ingrosso og gamle Carpe Diem. Ja, det var fullt plass. Det var en 4 minutters lang video at du står og danser. Ja, det trenger vi ikke å snakke om. Du var jo så sexy. Ja. Ja, tusen takk. Du var så sexy. Nei, jo. Og så var det jo hviledag på torsdag, for da ble det jo ikke noen premierfest. Og så da var det på Reality Awards på fredag, for min del. Så jeg kan bare ta kort oppsummert hva som skjedde denne dagen. Ja. Forskjell hos David med Centric. The Gang, som jeg er ny i. Så litt sånn, følte meg litt sånn, her kan ikke jeg shake rumpa mi på en yacht, men det kommer seg. En yacht? Ja. Shake your ass on a yacht, har du ikke hørt det? Hun har penger. Oh. Hun har penger. Skal legge alle pengene mine i en yacht. Yes. Sikkert råd til den minste vi finner. Kjøpe leilighet, hva med en yacht? Og da var det jo, altså, det var jo så mye greier der. Det var jo sånne der shotgun-greier, og sånn der man kan putte på glassflaska og ta shotgun. Altså, det gikk jo helt for seg, vet du. Mitt type fors. Ja. Spying og alt mulig rart. Altså. Jeg kom på det. Jeg kastet det opp det også. Ja, det er akkurat det jeg skal komme til. Linus, han spydde da. Hva sitter du sånn der? Han fikk det i bursdagsgave, sånn shotteleketøy. Og altså, det var folk som tok, jeg vet ikke hvor mange runder de tok. Jeg gjorde ikke en eneste igjen, for jeg klarer ikke, så jeg har ikke tenkt å dritte meg ut. Shotteleketøy? Shotteleketøy? Det er sånn rør som du presser. Men ja, shotgun. Hold den i 2 sekunder. Sånn leketøy for voksen da, hvis du kjenner. Altså, det var sånn langt rør som du presser. Og så var det sånn, du putter i glassflaske, og så snur du glassflaske opp. Så det er sånn at du skal chugge så fort som mulig. Mm-hmm. Ja. Og jeg vet ikke hvor mange Linus var borte, eller oppe av sånne der, jeg. Men det, plutselig så var han på dass i en evighet. Og så lukta det fælnet da når han kom tilbake. Men det var kanskje ikke det lukta. Men det er sjukt at du klarte å fortsette festen videre etter å... Jeg klarer ikke å fortsette etter å spille. Nei, det gjør ikke jeg, men du må tømme deg da. For du må starte på nytt, så spyr du ut alt av væske, og så kan du begynne å drikke. Ok. Så bare tømmer det. Det skal jeg huske til neste gang. Det er som en type kolt, da, etter hva jeg har hørt. Nei, og så var vi der. Vi var vel der i 1,5 time, tror jeg. Ikke så lenge, men så bra jobba, Linus. Og så dro vi... fy faen, du romler i magen min. Jeg må egentlig litt nummer to. Så kastet vi oss i en maxi, og så kom vi dit, og så
Hva er det ler av? Nei, Rebecca. Ingenting, nei. Hun lagde en teit lyd bare. Den skal jeg ta på høytaler. Ja. Skru opp lyden på den lyden. Greit for meg. Ja. Ja. Og så kommer vi dit med hva da, Boom Boom Pow og Black Eyed Peas på den der maksimum. Og David bare, skru opp lyden, vi kjører inn, og lyden må være på det høyeste. Og jeg bare, å herregud, det er så regne pickup skal... på Monter 24. Ja, det var russebuss pickup. Ja. Og så vet jeg, altså jeg var ikke så full heller, jeg var egentlig ganske digg, men jeg ble det etter hvert, fordi vi satt jo på et bord hvor det ble servert drikke hele tiden. Og det morsomste er det at Kristina, hun jobber i Eccentric, og hun er liksom Eccentric-mamma. Så først så drev hun og så kjeftet litt på Linus og Teddy for at de tullet litt. Og så sier hun liksom sånn, nei, men vi er på jobb. Husk, vi er også på jobb. Og så tar det en halvtime og bare, det er bare å drikke. Få på. Du kommer å drikke hele tiden. Og så til slutt skulle Linus tulle med Teddy igjen med vannflaske. Så han hadde en vannflaske, og så... Så gjorde han sånn han så nedi. Og da var vi sånn, det der er gøy! Det der er gøy! Og jeg bare, hva skjedde med nå? Så vi ble ganske drittings. Ja, møtte kjent folk. Hva kan man si? Skal jeg ramse på alle jeg møtte? Ja, selvfølgelig. Jeg må jo skryte litt av David og Hedvig som vant hver sin pris. Oi, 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 oi. Kjempebra på tide. Ja. Knipseklapping. Og så, ja, greia var det, altså etter at det var ferdig så ble det bare til en svær minglefest. Snakket litt med kjærestene til Funky Twins, som jeg møtt noen ganger før på trening og på andre fester. Snakket med Tix, og min kjære Tix. Gode gamle Tix. Ja, og eksen min, Adrian Sellevold. Møtte hun? Ja, på vei ut. Og ja, møtte hvordan, masse fine folk. Hvordan har stået på han da? Skal vi ta den historien med en gang? Så vi er ferdig med det? Kjør på. Ok, Adrian Selvold. Så dette var i slutten av 2019. Og altså, ja. Jeg er litt flau. Det er en ting jeg er litt flau over da. På en måte. Noe jeg angrer på en måte på. Men det er teit å angre over ting man har gjort. Ja, ikke ja. Si det. Det er bedre å angre på det enn noe man ikke har gjort. Ja, det er topp. Motto. Litt topp. Ja. Jeg var, da bodde ikke jeg i Oslo, så jeg var jo med YouTube-venner. Victoria Skau, og Sara, tror jeg, Hanna. Det var litt forskjellig. Nå husker jeg faktisk ikke alle som har vært der. Hva er det? Jeg trodde du hadde løst hår. Skulle jeg være snill og ta det bort? Så satt den fast. Okay. Det var håret ditt. Ok. Fnise på den. Ja, fortsett. Ja, og så var det Petre Gull, og jeg hadde ikke personlig invitasjon. Jo, jeg var også der med Joachim Kleven. Vi satt på hotellrommet mitt og chatta og koset oss. Og så var det sånn, kan du ikke bli med? Skal vi ikke spørre, sende mail? Da hadde sikkert kanskje gått å bare sende en vanlig mail. En av dem, og spørre, kan Amalie være med? Men så kom jo Adrian også inn fra siden, som jeg nettopp så vidt hadde blitt kjent med. Og sier, ja, men herregud, kan vi ikke kjøre om at du er kjæresten min? Jeg bare, oi! Og du er full, så du sier ja. Ja, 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 jeg var også full da, som vanlig. Som vanlig. Jeg synes som at jeg er alkoholiker. Ja, men du er jo det. Sitter og snakker om det, så blir det bare mer og mer, det skal vi gjøre. Og jeg gir vel faen. Jeg tenkte jo at hvem bryr seg om det, det var bare teit, og herregud, jeg hadde jo nesten ikke vært på en rødløper hele mitt liv. Ja. Og jeg synes jo bare det hørte kjempegøy ut å tulle litt. Var litt useriøs og sånt da. Og alle var jo enige at det skulle vi gjøre, så da ble det til at det var det vi skulle gjøre. Jeg hadde ikke med meg noe antrekk til det heller, så det ble julebordkjolen fra dagen før, som var sånn lang, glittrete, tett sittende. Du fikk jo terning av sex av Jan Thomas. Ja, og det er noe ja, men det er sjukt. Det har farmor klippt ut. Ja, det hadde jeg også fra Se og Hør, og lima på kjøleskapet sitt. På kjøleskapet? Lima på den? Ja, ja. For alltid. Herregud. Med magnet da. Ja, greit. Med en sånn magnet fra camping eller granka eller et eller annet. Nei, og så kom vi dit, og så går vi jo inn. Og så hadde ikke jeg forventet meg at alle de reporterne var sånn, Amalie, Adrian, kom her, kom her. Og jeg bare, hva faen er det som skjer her? For han var sånn, folk kommer til å prise jeg. Og jeg bare, nei, det tror jeg ikke på. Og så sto vi der, kyssa til og med på et av de intervjuene. Og jeg tenkte, ja, ja, herregud, når man først begynner å juge, så kan man jo fortsette å tulle.
Og jeg husker jeg så det her bli lagt ut, og så tenkte jeg, hva er det Amal ikke har sagt til meg? Ja. Når sekunden jeg var sånn, hva faen har du holdt det skjult? Det var jo en gøy måte å komme ut på da, men greit. Kom ut. Ja, men altså, det syke er det at vi var på den der røde matta i, jeg vet ikke, kvarter eller noe. Det var faktisk en stund, og så rekker vi da å ta oss fra der til barn. Og så kommer jo Adrian der sånn, kjekk telefonen din. Jeg bare, nei, hva da? Og så har jeg sånn 20 snaps. Og det står liksom på, for jeg har sånn der varsling på Google når det, navnet blir nevnt på artikler og sånt. Og masse av de jeg bare, hva faen? Så hadde det blitt lagt ut allerede. Og jeg bare, Og jeg bare, haha, nei, vi bare tuller, sa jeg til alle vennene mine. Og bare, det er bare lettis da. Gud. Ja, hva annet skjedde den kvelden? Nei, vi holdt jo på den. Det var da jeg møtte Andreas Tix for første gang. Ja. Han passet på meg hele kvelden, så takknemlig. Fordi Adrian, han drev med sitt, for å si sånn. Vi var jo ikke ekte kjærester, så kan jeg ikke holde mot den heller. Men, det er sant. Og så dro på etterfesten til Isa, tror jeg. Og det var liksom bare, da husker jeg at det, jeg tror det var... Det var en som kjeftet på Adrian. Hvem var det? Det var Jørnis som kommer bort og låner meg jakka hans. Så er sånn, er du kald? For ja, jeg var jævlig kald. Det var jo i desember. Ja. Han bare, herregud, du må liksom, er det mulig liksom? Han har gått bort til personen, om du skjerper deg liksom. Hvis du tar med en jente hit, så må du liksom passe på, herregud. Han bare sånn, ja. Og så var flere som kom og bare, du kan sove hos meg. Og jeg bare, nei, men jeg har hotellrom, det går fint. Så var liksom helt sånn, kvelden ble litt rar. Og så våknet jeg dagen etterpå, og så var jeg sånn, fuck, hva er det jeg har gjort nå? Du hadde tidens filang, så du dro hjem til Tønsberg og bare gråt, du. Ja, men jeg fikk jo på en måte litt tilsnakk fra management jeg var i da, som var litt sånn, dette var dumt av deg, på en måte, fordi, nei, det er ikke det lureste å late som at du er. Og nå, hvis du sier det er tull, så får du ikke tillit fra pressen, og da mister de det, og så er jeg bare, hva er det ingen som har sagt til meg, for jeg har aldri hatt undervisning i media før. Akkurat det er jo litt overdrevent da, at du ikke får noe tillit av pressen, for de mates jo på alt sånn tull her, ikke sant? Ja, de lever jo på folk som gjør sånn der. Så jeg tror ikke de ble noe sinnet for det, nei. Nei, men jeg ble jo litt sånn, altså, det ble litt mye spørsmål, og så ble det heller det der at det var også Vita Vanda, omtalte meg nesten som en prostituert i podcasten sin, og da var jeg litt sånn, nå tror jeg kanskje det går litt. Nå hører jeg. Nå går det litt ut av kontekst, og jeg følte jeg ville forklare meg og si sånn, vi skulle bare tulle sånn, ja, jeg hadde ikke billett. Og det er jo sånn Adrian plutselig bare fortalte, jeg tror måneder bare sånn, hun hadde ikke billett, og da ble jo ikke vi tullet med at hun var kjæresten min. Og jeg bare, du kunne sagt det på en litt mer sånn måte sånn som det faktisk var. At ja, det er hovedgrunnen, men vi også tenkte det var gøy, på en måte. Ja, ja. Så da katta ut av sekken. Det var hans idé. Ja, så nå følte jeg at jeg kunne snakke om det på en litt mer... human måte. Humanetisk forbundmåte. Ja, ja. Det er sant. Mm. Ja, bra fortalt. Så nei, det var den historien, så da vet man det. Ikke noe ikke vi visste. Nei. Nei, men jeg angrer ikke på det nå, for det var kjempefin erfaring, men sånn... Jeg tenker, hvorfor ikke? Det er gøy. Ja, jeg tenker det er jo lille Norge, hvem bryr seg da? Ja. YOLO. YOLO. Nei, så tilbake til Rally Awards. Vi dro videre på Mikaels. Og det er jo ikke akkurat mitt type hengested. Det er litt for fancy for meg. Men så var jo han Soli DJ og spilte veldig sånn overleit musikk. Så da tenkte jeg, ja. Men samtidig sto vi rundt et svært rundt bord. Mm. Jeg vet ikke. Det var kanskje litt sånn, her har ikke jeg vært før, og folk i dress, og jenter i kjole, og jeg gikk i skjørt, hva snakker jeg om? Jenter i kjole. Det var litt mer stivt da, enn hva vi er vant til, vi som stikker på klamma kjelleren på Jegel, liksom. Ja, enig. Jeg også etter hvert så gikk, jeg følte Linus hjem. Snill som jeg er, da bare gir meg masse pluss i boka. Ja, men det skjønte ikke jeg. Hvorfor følger du han hjem når du hadde trengt et følge hjem? Skulle på tidligvakt, og Amalie ringer meg på vei hjem og er sånn, nei, for jeg bare, jeg skal jobbe tidlig. Nei, det går fint, jeg kan høre på musikk på vei hjem eller noe. Jeg bare sånn, du skal ikke gå alene, nei. Så jeg var på FaceTime-en. Ja. Ja, mens jeg får lov å ha Linus din pøsse. Ja.
Speak my case. Bursdag. Ja. Ja, ja, ja. Linus hadde bursdag, det en fin unnskyldning, men han har også aldri følt meg hjem. Han har følt meg til... Ja, det, altså, det var en gang vi var på... Hvor var vi da? På Skaugum da. Det også langt unna hjemme for meg, for jeg bor nesten på Løkka. Og da følte meg... 200 meter? Til Nasjonalteatret? Ja, ikke det. Det var så vidt. Det var rett før rundkjøringen til Nasjonalteatret. Men, gentleman, da. Ja, men jeg klarer meg, jeg. Så da gikk jeg fra Frogner, da. Helt hjem til nesten Løkka. Og så møtte jeg en... Bor Linus på Frogner? Nei, det gjør han ikke. Han bor på Maja. På veien hjem så stoppet jeg en taxi og sa at jeg var så veldig pen, og han lurte på, kan ikke jeg bare sette meg inn i bilen? Han ga seg ikke, og da tenkte jeg bare sånn, hva, det hjelper jo ikke at hun prater med meg på telefon, fordi hva skal jeg gjøre fra den telefonen? Jeg kan ikke, ei, stoppa! Stoppa! Ja, for Rebecca, hun ble frastjert telefonen sin for en uke siden, så hun vet hvor lett folk bare napper tak i den telefonen. Altså, de tok den fra, jeg hadde på meg veske, sånn skrått over sånn, og de har faen meg gått opp i veska, mens den har vært lockt, og faen meg stjert telefonen min. Og nå er den i Romania. Den er i Romania, følt med, kanskje jeg skal ta en sånn TikTok, sånn som han som har mistet AirPods av. Da fly ned. Skulle faen meg filme den journeyen der, ass. Trottnet til Romania. Ja. Med sånn sightseeing, nei, safari-hatt, og sånn kort beige shorts, så yes, nå er vi i Romania, dere. Rebecca på safari. Nå er det strakk av deg. Det jeg hadde sett på. Ja, 100%. Hadde du vært med? Ja. Jeg kunne vært med og filmet for deg. Jeg kunne vært influenseren, og du var sjefen. Sjefen? Ja. Og, ja. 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 Nei, vi fikk han bort til slutt, da, for det kom en gutt bak meg. Som på en måte, jeg tror han ble litt stresset, han taxisjåføren. Men han taxisjåføren sluttet ikke. Nei, og det er faktisk, uten å kødde, det er faktisk ekkelt sånn. Men hvordan taxi var det? Var det liksom Oslo Taxi, eller var det noe sånn skikkelig shady pirattaxi? Det så ut som en svart bil. Ja, altså, det er det jeg husker var svart bil. Så ut som en svart bil, du ser vel det? Nei, det var men en svart bil. Men jeg var full. Ja. Jeg husker jo ikke. Men jeg husker ikke så mye av den bilen, men det var en taxi eller et eller annet. Han snakket engelsk først, og så bytte han over til norsk, gjorde han ikke? Jo. Prøvde å lure meg. Prøvde å sanke... Og så sa Malin, nei, jeg går hjem, og sa han, hva er nummeret ditt? Jeg kan i hvert fall få nummeret, så kan vi ta en kaffe en dag, eller et eller annet. Åja, hva faen sa han det? Ja, han var sånn. Og jeg har hørt alt det, satt jeg... Det, jeg tror det var noe sånn, vi kan heller møtes når vi begge, eller når du er edru, liksom, var sånn... Ja, han var skikkelig på, liksom, frem til han fyren kom, og da... Det kom jeg på at er en ikke, liksom, den er når gutter, altså gasser, sånn, jeg hørte bilen, skjørte av gårde, jeg bare, nei, ja... Når gutter skal ruse bilen, ja. Eller når de liksom gir på i et kryss, når de liksom ser noen damer gå forbi. Æsj! Ja, tror seriøst de guttene som gasser på og kikker ut av vinduet og blunker, tror de at det er sexy? Jeg blir forbanna. Ja, men det er så sånn høyt at du får vondt i øra. Jeg får vondt i, jeg får lyst til å, jeg skal ikke si det, men fy faen. Ja, du skriker hver gang. Ja, jeg vet. Du er sånn liten unge som, aah! Ikke! Og i går så var det jo helt sånn mopedtreff utenfor vinduet mitt. Ja, fy faen. Alle stod og ruset, jeg bare... Aah! Alle stod og ruset seg. Ikke noe vi ikke har vært borte før. Oh. Ikke vi, men de. Det er ikke noe. Det er også høy musikk i bilen. Mm. Når de har alle fire vinduene nede, og så sprenger de høytalene. Så dun, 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 forbi, og det er sånn... Oh. Greit, vi er fra liksom Andebu, Høyjord og Re, men altså, når ikke vi engang setter pris på rusing, da... Rusing? Svin og gummi. Nei, men den kvelden hvertfall, den endte med kebab nært meg, den anbefaler jeg ikke. Og hvis jeg sier hvor den er, så vet folk hvor jeg bor, så det dropper jeg. Og da... Men du stod og filmet deg selv der inne. Du, når du blir full... Altså, du kan være klein sånn, så vidt gå på butikken alene, men når du er full, setter opp FaceTime-kamera inne på kebab-shoppa og koser seg. Null helt. Nei, står der og filmer, og begynner å filme meg, som sitter hjemme i senga, snur liksom FaceTime-kamera mot han kebab-mannen, som begynner å vinke til meg, og jeg må liksom vinke til meg. Ja, da skjønner du kanskje hvorfor jeg drikker, da. Ja, da var du ikke klein i det hele tatt. Nei, nemlig. Men den kebab var ikke god? Nei. Ja.
Nei, så jeg drar ikke dit igjen. Men det har jeg faktisk gjort en annen gang også. Når vi tre var på FaceTime samtidig, når jeg var edru på klinkene, stod midt i uka, skulle på butikken, og så står Rebecca og lager sånne her prompelyder eller noe høyt. Og da tok jeg faktisk hele FaceTime og snudde noe viste han i kassa. Og du bare... kan ikke gjøre det. Det gjorde hun meg på Vinmonopolæren da. Når jeg ringte, så begynte hun, ja. Og jeg hadde det på headset, og så jeg bare sto og lo mens jeg betalte. Prøvde å holde meg. Jeg hadde ikke på høytaler. Ja. Nei, jeg hadde ikke på headset. Jeg hadde på høytaler. Ja. Du er slem, men ikke på høytaler. Nei, men jo, og så er det jo lørdagen da. Hadde jo egentlig tenkt å være edru og tenke på helsa mi. Og du vet. Ringer liksom to timer før og bare, jeg kommer til å få FOMO. Burde jeg være med? Og jeg og Rebecca var sånn, hva skal vi si? Enten så kan vi støtte opp på det og være sånn, nei, bli hjemme. Eller skal man si, bli med. Ja, men jeg var så ynkelig den dagen også. At ja. Og så var vi jo alle litt sånn, nei, jeg tror ikke vi skal på byen, jeg tror ikke vi skal drikke så mye, og så ender det med at vi drikker oss drita i lengen. Ja, jeg gråt og alt det. Jeg tvingte Rebecca til å drikke, jeg spanderte på henne, fordi at jeg ville at hun skulle bli driting, så jeg bare, jeg skal kjøpe til deg! Og Rebecca bare, nei, nei, nei! Ja, men på byen, jeg var flink faktisk, jeg bare, du vet hva, nei, ja. Og så kom jeg ødelegger. Men hvor endte dere opp? Jungs. Var det gøy der da? Faktisk, på slutten der, når vi kuka alene, så var det faktisk drikkøy. Ja, ja. Ikke at det ikke var gøy når de andre var der heller, men de var der i sånn 5 minutter, og så stakk de. Ja, for jeg så i chatten, sånn, da, akkurat det jeg kom inn, for jeg dro hjem før dere gikk inn på byen. Mm. Og da, i det jeg kom inn døra, så ser jeg at Marius har skrevet, vi har blitt kastet ut. Og jeg var sånn, hva faen? Og drev og leite etter hverandre, og jeg var sånn, å, jeg er glad jeg er hjemme, ass. Men det var nei, ikke gøy. Vi holdt faktisk ut en stund. Det holdt ut ganske lenge, synes jeg. Ja, altså på vei hjem, så... Fordi, det var en legende, faktisk. Ja, først på liksom pitstoppet, der man står ute og røyker litt. Jeg røyker ikke, for jeg har astma, men vi sto og tok luft. Og da møtte vi storebroren til kompisen vår, Jokke. Ja, jeg skjønte ikke at det var han, jeg. De ligner jo som faen! Ja, men jeg skjønte heller ikke det var han, for jeg dulta bort av Amalie. Jeg bare, han du prater med nå, ligner sykt på Jokke. Og hun bare, det er storebroren. Hvordan ja. Fortalte han sånn når han kommer? Det er broren til Jokke, eller hvordan gikk han til? Ja, han sa det etter hvert. Først så kødda jeg, fordi jeg så at en... For vi møtte to andre, eller vi møtte en kompis og kompisen hans. Ja. Altså, vi møtte Tveitis. Ja. Og så da prøvde han en å få tak i sig fra gutter, og så tenkte jeg, jeg får ta feministkortet da, så får jeg sikkert en sig. Men jeg fikk jo ikke det da. Men, men det pleier å funke noen gang. Bomtur. Men da begynte vi å snakke med dem. Ja. Det var hyggelig i hvert fall. Og så etter det så var vi litt grann nede, og så dro vi igjen. Møtte folk på gata. Rett i parken vår så møtte vi noen kule folk som ikke, de skulle gjøre noe på NRK, men de kunne ikke si hva da. De var faktisk litt, jævlig lettis. Det den videoen jeg la ut på ja. Meister. Hvis du skoene deres var fete? Jeg vet ikke, et eller annet. Den cowboyhatten hun hadde på seg, ja. den skal jeg ha creds for. Ja, jeg sa, oi, ta hatten eller et eller annet. Og så tok Rebecca, hun løftet han på hodet hans, sjekket og reagerer, og hun bare, nei, så gir hun til meg. Så ja, beklager vi at jeg er til en cowboyhatt, så hvis noen savner den, så kan du kanskje hente den av. På utestedet? Ja. Ja, oppe, vi var på vei ned på Jungs, og så midt i trappa der, så sto det en fyr og pratet med noen. Med vakta. Og så, ja, med vakta. Og så sier Amalie sånn, å, den, jeg har jævla lyst på den cowboyhatten der. Og jeg, vet du, så gentleman jeg er, går og snur meg, tar løfteren opp, mens jeg har den over hodet hans. Mm. Ingen reaksjon. Jeg bare, nope, ok. Så løper hun ned. Jeg vil da, vil han ikke ha den. Åh, vi driver med sånn der gjengkriminalitet. Ja, det er ikke så hyggelig. Det er ikke sånn at jeg stjæler av folk, men han reagerte ikke, og man kjenner det. Og vi var sånn, ok, vi sto i bånden av trappa lenge og ventet på han for å se. Man brydde seg ikke, så da tenkte vi, ja vel, ok, vi koser oss. Kommer det noen som savner han, selvfølgelig får hun tilbake. Men folk stjæler jo hatter hele tiden på byen, for spesielt sånne cowboy-hatter liksom. Ja. Det var sikkert derfor jeg tenkte det var greit, men altså, det er absolutt ikke noe. Nå fikk jeg litt sånn dårlig samvittighet. Så. Ja, men kan du ha at han har stjert den? Ja, ja, han hadde på seg litt sånn sosseklær, så det så faktisk ikke ut som det var noe han hadde, at det var klestilen liksom. Ja, en annen ting, hva var din type, Rebecca? Din type gutt? Jeg, brått, så er det... Det jeg har gått for tidligere er liksom blonde gutter. Melk? Ja, lukte melk. Altså, da mener jeg ikke sånn... Melk? Litt sånn
høye, maskuline, ikke liksom platinablond, men naturlig mørkeblonde gutter liksom. Mm. Det er jeg glad i. Klesstil da? Ja, litt sånn skatestil. Mm-hmm. Litt sånn skjorte, t-skjorte på sommeren. Mm-hmm. Nei, hva heter det? Sånn bukse, hvit. Linbukse? Ja, linbukse. Litt Stockholm-stil? Ja, litt sånn. Ja. Det er ikke sånn at jeg ikke går for brunetter heller. Men det er liksom det som catcher my eye med en gang da. Ja, for du har ikke kjæreste, ikke sant? Nope. Tenk om jeg hadde sagt ja nå. Ja, what a surprise. Visste vi ikke. Snusken er typen min. Oh. Nei, men han er jo ginger. Å oh, ja. Jo jo, men han er hvit også. Eller blond. Nei, men og du har, når var sist du hadde kjæreste da? Bare sånn for å oppsummere sånn at folk kjenner deg godt. Og så folk kan sende en fribrev. Nei, jo, 1,5 år, cirka. Ja, trives du single eller vil du ha kjæreste? Absolutt. Men du sa noe til meg i sted. Ja, ok. Jeg sa til Amalie i sted at det var litt sånn, jeg fikk en sånn, nå har jeg lyst på kos. Ja. Sånn, ikke nødvendigvis sånn. Jo, ja, jeg vet ikke. Jeg bare har lyst til å ha en fast partner å kose med og chille og ha det hyggelig med. Ja, det er høsten, vet du. Og så snakket, ja, og så snakket vi også om det at ofte så går vi for bad boys eller folk som er litt sånn ikke vil prate så mye eller som er litt sånn ignorante da. Mm. Men så var jeg sånn, har vi noen gang gitt snille gutter en sjanse? Ja. Dere har jo ikke det. Jeg har ikke. Amalie har, men og så likte du ikke han allikevel, og så ble det sånn, ja, men han er jo snill. Så det var jo sånn, det to. Er det minste. Det var jo to. Ja, og det finnes så mange snille gutter her i verden, men det er kanskje ikke de man møter først og på byen og sånne ting. Ja, men jeg har i hvert fall gitt en sjanse. På ekte, liksom. Ja, du har men jeg kan ikke noe for at jeg ikke følte noe for han. Nei. Og han andre også. Ja. De to snille. Men det er jo det minste du må be om kjæresten din, er jo at han skal være snill. Så du, ja, det er det bare minnet. Du finner så mange snille gutter at når du møter to stykker, så er det sånn, å faen, jeg burde jo tatt de, de var jo så snille, så er det sånn, hvor faen, det skal de i hvert fall være. Nei, men det er bare det at det gjør mer vondt å liksom avvise noen hvis de er snille. Ja. Fordi jeg skjønner jo at, altså, faen, jeg er jo ikke dum, jeg skjønner jo at å være snill er the bare fucking minimum. Altså, yes. Jeg skjønner såpass. Jeg har bare ikke den beste erfaringen med gutter. Ikke vært med så mange snille. Men, og så tenkte jeg først at det er sikkert fordi at jeg vant til det mønstret at sånn, jeg bare har vært med slemme gutter som ikke behandler meg noe bra. Og så tenker jeg at ja, men da føler jeg ikke noe, for det er ikke like spennende. Men sånn på ekte, jeg prøvde hardt altså med begge to. Og jeg, uff, det ble bare mer og mer vondt i magen. Og jeg ble nesten kvalm til slutt, for jeg var sånn, det her er noe jeg ikke vil i det hele tatt. Da vet vi det. Good boys, men not for her. Nei, det, det er vanskelig som faen. Fordi ja. At noen gutter kan bli så snille at du mister interessen, fordi de er bare sånn, ja, vi kan gjøre det du vil. Ja, men jeg tror det har ikke, jeg bare, det var ikke en kjemi der. Nei. Men altså, det var ikke seksuell tiltrekning, og det var ikke sånn, det var bare sånn, kjedelig. Mm. Men der tror jeg liksom det er en forskjell, fordi de, bad boys er jo ikke de som kommer med roser og er sånn søt og grei og liksom skriver en liten note før de drar på jobb, liksom. Men faen var det jeg skulle si, ja. Det var bad boy skriver ikke. Jo, ja, men du trenger jo ikke å være en sånn klysete, snill gutt bare fordi at du er snill i starten. Altså, det er forskjell på det å gå rett frem og sa som Camilla la ut på My Story her om, ja, i går eller hva det var. At du trenger ikke å være klysete og ekkel med en gang man starter å prate. Sånn kan det bli liksom etter man har blitt sammen eller hva enn. Ja, sånn der søtnos refererer vi til, ja. Sånn sender lange, fine meldinger. Men det går an å være en snill gutt og samtidig holde det litt cool i starten og ikke være så sykt frem på. Typ gi oss litt sånn, man må jobbe for det liksom, men allikevel så er du snill. Rebecca spytter fakta. No word. Så note to all boys out there who are good guys. Bare keep it cool. Så skal jeg slide inn i DM-en til Rebecca. Ikke være sånn smuskete først. Nope. Smuskete. Snuskete. Men ikke være frekk eller for care. Nei, men altså, det er vanskelig der altså. Vi kan konkludere med at alle har forskjellig smak, men dette med gutter, det er vi veldig engasjert i, hva som er riktig galt. Så det kan vi ta en annen gang, for denne episoden blir lang.
Og så har vi hatt en fin uke, to uker, som vi ikke har snakket med dere. Mm. Og så tenker jeg at... Å, nå sitter snusken og ser pent på oss borti der. Blunker. Jeg tenker at vi kan ta dette for denne episoden. Så får vi se hva som skjer neste. Jeg har ikke peiling. Ta det som det kommer. Som livet. Ja. Og så må dere huske å høre denne på Spotify. Nei, vent litt. Du må huske å se denne på YouTube hvis du hører den på Spotify. Og Spotify hvis du ser den på YouTube da, selv om det er litt kjedelig overgang. Men det er fint. Og gjerne abonner på Spotify. Og rate hva du syns. Det er hyggelig, vet du. Det er sånn koselig med tilbakemelding. Ja, ja. Det hun sa. Tusen takk for at dere gjestet da. Bare hyggelig. Bare hyggelig, takk for oss. Ha det, YOLO! Ha det, YOLO!